Hei, mitt navn er August, men min gamertag er da Angel. Dette er min første videokommentary, så jeg velger å ta den på norsk. Rett og slett fordi det er mye enklere enn å gjøre det på engelsk, og jeg tror dere ikke ville likt engelsken min heller. Som dere kanskje vet, så gamer vi competitive gaming, altså klan versus klan, team mot team. Mann mot mann. Laget heter da Creeping Death. Vi har holdt sammen siden 2009. Har både hatt oppturer og nedturer. Vi startet vel for fullt under Call of Duty World at War. Akkurat min storhetstid, men det var der det hele startet. Det var da Lomme som grunnla teamet. Og vi har holdt på siden det. Ikke hatt noen særlig med endringer i rosteren heller. Noe jeg tror er viktig om du skal nå langt. Det å bytte team hver uke er ikke helt effektivt, fordi det er viktig å være samspilt med de du spiller med. Som du ser, så er jeg en typisk AR-spiller. Jeg kan spille Sub-O, men jeg er helt klart bedre med en Assault Rifle. Jeg er en type spiller som er kanskje litt campete, liker å jobbe for teamet. Kan gjøre objectives, men først og fremst holde spawns og supporte derfra. De andre som spiller her i dag er da Lomme og Heggem og Henke, som er pickup. Han skal kanskje starte å fortelle litt om han. Han er en spiller som vi har brukt litt av og til under faktisk viktige kamper også. Han er en meget dyktig spiller. Vi bruker han ofte som en objektiv spiller da. Så har vi Lomme, som er lederen og er for mange den store stjerna. Han er faktisk det også. Han gjør utrolig mye viktig for laget. Kan spille med så å si alle roller. Tar mye. Er alltid et uromoment for fiendene. Og ja, han er god i alle mode, utrolig mye rutine og utrolig sterk. I tillegg så har vi Heggem, som også spiller her i dag. Han er en typisk, jeg vil si han er best med submachine gun. Han liker å skryte av sine M16 skills. Her sitter han med M16 bak der, ser du. Han er jo utrolig, utrolig dyktig. Han er en liten unge fortsatt, men... Og ja, dere vet kanskje, nei, jeg skal ikke, jo, han er jo den største camperen av oss alle, men altså, det er viktig, noen må gjøre den jobben. Det er ingen som liker å spille mot Heggem, og det er, vil jeg si, en ekstremt god egenskap. I tillegg så har han et godt øye for spillet, og ja, har en del rutine. Han har jo holdt på siden han var 10 år, den gutten her, så han har en stor fremtid foran seg. Ja, videre så tenker vi, dette er da en scrim, Lomme rager litt på Heggem. Ja, i hvert fall, dette er en scrim, vi bruker å scrimme nå. På MD2 så var det stort sett GB det gikk i, med rett og slett fordi regelsettet der fungerte helt greit, og det var gøy å spille det, mens her så er Deserto-reglene, vil jeg si, da hakket bedre enn de MLG har fått fiksa. Rett og slett fordi vi ikke liker den lille AK-en. Utrolig irriterende våpen. Ja, så vi scrimmer egentlig mest for turneringer og... Ja, for eventuelle LAN som SL, som vi har snakket mye om å dra på. Tror det kunne vært et kult step å ta videre, dra dit. For å bare snakke litt om gameplay da, så er det en demolition på Fire Range. Utrolig, jeg vil si, et av de beste mapsene. Det er ikke noe sånn at det er en bombe er lettere å holde. Det er, du kan både defende begge bombene, du kan holde alt. Du kan klare å ikke holde noe, altså det er ikke så stor forskjell på defend og attack her, noe som jeg synes er ekstremt viktig, og det gjør banen veldig balansert.
Hva mer skal vi snakke om nå, da? Ja, det er ikke så mye å snakke om når man snakker alene. Hvis det er noe dere lurer på forresten, så er det bare å kommente under. Jeg blir meget glad for det. Gjerne lik den eller ikke lik den om dere ikke, ikke synes den er bra. Men ja, bare kommenter, si hva dere synes. Ja, gjør det. Jeg kan fort uploade mer hvis det er noe som er ønskelig. Og det er også bare stille meg spørsmål om hva, ja, om forskjellige teknikker, hvordan jeg ble den jeg ble. Ja, og så videre. Nå begynner game å nærme seg slutten. Her ser du jeg tar grull. Du, kanskje du lurer på hvorfor jeg spinner når jeg planter bomben. Men det er for, rett og slett fordi at motstanderen min ikke hører meg. Det er jo sånn på Black Ops at du blir hørt når du planter og defuser bomber. Så det er utrolig viktig å ta denne glitchen. Den kan gi store fordeler under en kamp. Ja, nå nærmer det seg slutten, så jeg vil bare, ja, si tusen takk for meg. Håper dere liker videoen, og please rate og comment. Gjerne subscribe også, da får dere se mer videre, vet du. Greit, peace out, boys. Nei, han er ikke om du kjenner å gjøre det.